Det er ikke bare albumlansering som står på plakaten for Vazelina Bilopphøggers om dagen. I ekte prinsessestil er bandet også tilbake på skolebenken. Jeg kom ikke inn på engleskolen til Märtha, så det jeg tenkte på å starte opp selv. Men folk kan få lagt om til vinterdekk samtidig som de går på engleskole og lærer litt om slike ting da, til meg. Mens de hører på Vazelina, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Vi spiller tilbake. Ja, vi tre vi har møtt oss på da. Så da vi starter første timen, da er hårføning og pleier og vinger. Og vinger har vi jo. Utprøving av forskjellige vaskemidler da, på vask av vinger. Og så blir det vel, vi må ha førerprøve, sertifikat for flere dimensjoner når vi skal være engler. Det er jo farlig. Langvinge. Mm. Ja, det er helt rett. Det er mye å tenke på, altså. Ja, ja, ja. Hvor lenge skal vi drive på? Lenge enn av skolen? Det er en par timer, vel? Et par timer, ja. Ja, ja. Albumet Bensin på bålet er bandets første plate på 11 år, men gutta føler seg i minst like god form som på debuten i 1980. Det føles veldig godt i kroppen i dag. Vi er jo ungdommelige karer, så vi føles like spreke nå som første albumet i 1980. Faktisk enda sprekere. Hvordan går det an? Det går ikke an, egentlig, men... Det er helt, helt, helt utrolig. Denne gangen har dere også med dere for første gang ny vokalist. Hvordan har du følt at du har blitt mottatt av resten av bandet? Jeg tør vel ikke å si annet. Nei, ja, det har gått veldig fint. De har vært snille med meg. De har det, altså. Jeg er trivelige karer. Er det litt skummelt å skulle fylle skoene til Viggo Sandvik? Nei. Jeg har mye mindre bein enn den, så det var stort sett inga problemer. Jeg må ha faktisk litt papir i tuppa på skoene.